Velkommen til Dagens Play med Sondre og Paps. Ah, yes. Og hvor er vi i dag, Sondre? Vi er på gommehode.net. Gommehode.net, ja. Det skal vi jo lage en sånn liten intro på, så det går veldig bra. Sånn. I dag skal vi spille Ender Games. Ender Games, det blir bra. Det er nytt for Paps. Skal vi ta den? Den tar vi, lett som en plett. Og hva er det man skal gjøre her? Oi. Har vi mye kits? Skal vi ta... Oi, det var mye. Ta Archer. Ja. Ja. Vi tar Archer. Da skal vi sånn Archer Select Kit. Den. Da kjører vi på den. Hva er det som man skal gjøre her, Sondre? Jeg vet ikke, det er egentlig første gang jeg spiller. Det er første gang vi spiller. Mange har jo skrevet i kommentarfeltet vårt at vi må gå inn på gommehode.net. Nei, jeg spilte to ganger faktisk. Ja, det var det faktisk. Her står jeg og venter på å starte. Åh, det tar bare 20 sekunder. 20 sekunder, 15 sekunder. Og på Hive tar det sånn 2 minutter. Ikke sant? Da er vi i gang altså. The ja. Ender Game will start in 10, 5, 4, 3, 2, 1 seconds. Da ble det et par DR. Nei, det var bare en eller? Du fikk en. Er det sånn at du kan lagre et dikt? Jeg vet egentlig ikke hvordan dette fungerer helt, liksom. Nei. Hva var det? Det er PC-en din som bråker. Ja, samme det. Skammer så om det er noe. Hva er det du skal, hva er det greia på dette her, da? Jeg skjønner egentlig ikke helt, jeg. Ikke heller? Tror du ikke det var noe skist? Der! En skjermetable, jeg vet ikke. Da tar vi oss en dykketur, en liten svømmetur over dit for å sjekke hva det er. Enchanted table. Vet ikke hva jeg skal gjøre med det egentlig, men... Green period ends in 15 seconds. Hva skal det bety? A grace period. Ja, det er en grace periode som slutter om noen få sekunder. Der er den over. Og det... Det er 2019 pløyere igjen. Oi, oi, oi. 18-17 stykker igjen. Og du har egentlig ikke skjønt hva vi skal gjøre, eller? Nei. Nei. Det er 16 stykker. Er det noe sånn slags survival, eller? Jeg vet egentlig ikke helt det. Gå bort hit. Hva er det som skjer? Jeg ble teleportert bort. Teleportert bort, ja. Yes. Det er 11 stykker igjen. Og vi har egentlig ikke skjønt hva vi skal gjøre, eller? Nei. Men er det en slags sånn survival game, så at man driver og dreper hverandre, eller? Tror det. Der er det i hvert fall en kiste som det spruter ting ut av. Vi spider den. Det var litt rart, da. Du har 0 kills, Sondre. Det er 6 spillere igjen. 5 stykker igjen. Jeg skjønner egentlig ingenting av dette. Nei, det har vi egentlig fått med oss nå. Og skal vi se. Her fikk du litt malinger. Vannbøtte. Ja. Okay. Hva skal jeg skal bruke det til? Nei, det vet jeg ikke ærlig. Det skal bli spennende å se. Hva er det som skjer når det bare er for eksempel 4 igjen? 3 igjen? Lavabøtte var det. En bøtte med lava. Den må tåle ekstremt mye varme. Oi, da ble du respawna, eller... Nå har du i hvert fall fått litt armor. Ja. Du har fått deg litt eple og litt TNT og litt lær. Ja, kiste til. Ja, nå fikk jeg plutselig inn, da. Ja. Her har du litt bein og rester og litt av hvert. Man kan vel ikke finne sverd i kisten da? Nei, sverd har du ikke, men du har en dia. Hadde du finnet en dia til, så hadde du
en pinne, så kunne du sikkert lage deg et lite diasverd. Der fant du to diar. Da trenger du litt stiks. Var det noen hoggetrær? Ja, så se om du får hogge. Hva skal du hogge dem med? Den der skinkesteiken du har i hånda, eller? Funken på deg. Det funker! Ja, kult! Hæ? Det funket så innmari bra. Oi, han var det. Hvem er du liksom? Han stalker deg så innmari. Oi, oi, oi! Og han har jo da et sverd i hånda. Flyr? Jeg vet ikke om han flyr. Han jeg tror virkelig han hacker eller noe sånt. Han hoppet innmari høyt, i hvert fall. Han dø. Det gjør du sikkert, altså. Det gjorde du. Men det var ikke så lett når han drev og fløy. Nei, jeg skjønte egentlig ingenting. Jeg. Nei, det gjorde vi faktisk ikke. Skal vi ta en til, eller? Ja, vi tar en til. PvP, er det det? Ja. Skal vi sjekke her, da? Så fyr, 12. Er det noen flere her borte? Men det er ikke så mange påsøren, da. Nei. Da tar vi et siste minigame her. Og hva skulle det være, Sondre? Nei, det er den. Den, da. Da tar vi. Ja, nei, vet du, Søren var han der jeg drev med. Han flydde jo immer høyt, og så plutselig fikk du en annen bak deg. Ja, det er jo. Hva var det? Var det noen teleportering inne i bildet, eller var det noe? Ja, det er jo Ender Games. Man blir jo teleportert inn. Ja, nettopp. Hvis man står der, Gomme, så plutselig... Gomme.hd.net. Gomme. Gomme. Gomme.hd.net. Ja. Du, er du inne i en annen fyr nå, eller? Tyske polser. Ich mag fische nicht. Ja, vi som var så immer bra i tysk, da. Greit. Hva er potet på tysk? Tysk, jeg har ikke peiling. Dansk, da. Dansk kartoffel. Kartoffel, da. Sånn, da tar vi på oss... er vi i gang om 50 sekunder. Og hva er det her? Samme greia, eller? Ja. Samme greia. Og det var jo innmari synd at ikke Sondre fikk laget seg noen sticks når han hadde tre diar. Da fikk han i hvert fall en rodd, om ikke annet. Oi! Ja, greit. Det er litt greit med litt lydeffekter her. Skal vi se. Da har du i hvert fall en øks. Er det damage her, eller? Men... Hva skjedde? Jeg kan ikke knappe meg på dette tastaturet. Nei, ikke sant. Jeg må ha det bråkete. Ja, vi har jo byttet tastaturet fordi det andre kjempedyre og fine, flotte tastaturet, Black Widow. Jeg bråker jo så innmari mye. Og det er ganske kult, for du får respons med en gang. Men, og... hva skjedde? Å ta opp med så bra mikrofon, det var ikke så enkelt, altså. Nei, jo, det var enkelt, men det bråket så mye. Ja, der er det en fyr rett ved siden av deg. Har du teamet med, eller? Det er 4 sekunder til den der grace-perioden er over. Det er så himmelig kaldt ut sånn når det går rundt i dress med en snødekt landskap. Der var det 3 diar. Da er det bare å finne noen sticks. Ja. Det er en som stalker deg bak der. Åh, herlig. Hvordan gjør han det? Hvordan gjør han det? Og det er jo ikke bra. Ja, ja. Det er andre gangen du har 3 diar. Nei, det var 9 diar nå. Har du 9? Jeg vet ikke. Nei, jeg så bare 3 av dem. Jeg tror vi skal avslutte det. Ja, det gjør vi. Da var det alt fra Gomme HD.net-serveren for denne gang. Ja. Husk å trykke liker. Abonner. Så ses vi. En helt annen gang. Yes! Ha det!